Stavanger, the most beautiful city in Norge. Dagen starter med litt regn I Stavanger, men etter hvert så det tørker opp, så blir det en brukende dag uten at temperaturen så veldig høy. I morgen blir vel kanskje sommerens beste dag. Nå skal det være sol, ikke kjempevarmt. I overmorgen blir det varmere, men da kommer det regn igjen. Og så starter Gladmatfestivalen, og den kommer vel kanskje til å regne helt vekk. Det varmt I Spania, som dere ser, og kaldt I hele Norge. Ha en riktig, riktig god dag I Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme I Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.